Ja, så da skal vi gjøre en del eksempler. Og da er det bare å spørre, og så skal jeg være flink til å gjenta spørsmåla så de på opptaket hører det òg. Så vi begynner med kapittel 5, 10, 6, hvor det er en del eksempler med Kumel Inject. Så det første, det var det her, vel. Skal vi Grunnen til at jeg åpner læreboka nå, er at jeg skal skrive det akkurat sånn som læreboka gjør det, sånn som vi får akkurat den feilmeldinga som sikkert noen av dere har fått. Det kan jo være kjekt. Så da hadde læreboka Qmail, bin, Qmail, inject. Så hva er det den her prøver å gjøre, da? Den prøver å sende en e-post til programmet Qmail Inject. Og programmet Qmail Inject, det tar og sender e-posten videre inn i køa til Qmail, og så blir den etter hvert sendt. Så den her lille biten to me, det er rett og slett en minimal e-post. Den forteller hvem den sendes til, men ikke noe mer. Ingen verdens ting. Her kunne du ha fylt inn mer. Fra og så videre. Du kunne lagd deg tekstfil, og istedenfor ekko så kunne du sagt katt. Da hadde du sendt alt innholdet av tekstfila til programmet Qmail Inject. Men hvis du kjører det der, så får du selvfølgelig den feilmeldinga der. Fordi at læreboka bruker et litt annen måte å sette opp Qmail på enn det vi gjør. Så her er det to måter. Du kan skrive which Qmail Inject og finne ut hvor den er. Og så kan du bruke den stien, eller så kan du gjøre det vi vanligvis gjør. Bare skrive programnavnet, ikke sant? Og da kom det ingen feilmelding. Direkte på skjermen iallfall. Ok, så det neste vi gjør da, det er å sjekke loggen. Nå gikk jo det helt fint å sende to me. Vi prøver å sende til Ja. Skal vi åpne den fila? Grunnen til at jeg ble litt forvirra nå, det var at du ser her nede, så står det 'starting delivery to local Hans FNLPC'. Men det jeg skulle sett, det var et hakk lenger opp, hvor det står her 'sorry, no mailbox here by that name'. Og hvis du går Og det vi prøvde å sende til da, det var den som gikk til Mex. Hvis vi går enda litt lenger opp i fila, så prøver vi å levere to en lokal adresse me at LPC161, og vi får også 'sorry, no mailbox here by that name'. Den neste meldinga du ser, det er faktisk feilmeldinga som sendes. Den du ser her nede, som er vellykka til local Hans FN at LPC. Det er en feilmelding, rett og slett, om at jeg ikke klarte å sende meldinga. Så det var derfor jeg ble forvirra. Så den feilmeldinga fikk jeg, men jeg klarte ikke sende til den andre. Og derfor så driver han også og sier at du har en ny e-post her. Så hvis vi Jeg tror jeg installerte Mutt litt tidligere. Den leser som standard e-posten fra Der ligger det en fil. Hvis jeg starter Mutt, så leser den derfra. Og da er det de to feilmeldingene som jeg nettopp viste dere. Så hva var poenget her? Jo, det var at du må ikke følge læreboka helt her.
Det er ikke til meg, men det er til din bruker. Så for dere så er det stud og de seks tallene deres, og for meg så er det hans FN. Og jeg sender den til Qmail Inject. Og så spørsmålet, hvor havna den der filen hen? Og i læreboka da, så sier han at den havner i en fil som heter Mailbox. Men dere ser i hjemmeområdet mitt, så ligger ikke den. Og det er nok en gang fordi at Debian har satt opp Qmail til å oppføre seg sånn som den skal. Så den meldingen der har havna i var mail hans FN. Så for å se på den, så kan vi gjøre sånn. Åpne med en teksteditor. Og der ser vi den e-posten vi sendte til meg, og alt annet er helt tomt. Ikke sant? Det er ikke noen melding der. Så det var den vi sendte. Så må gjerne drive og åpne med nano og sånne ting, men hva med å installere MUT? Og heller, eller få i hvert fall en liste over e-postene som ligger i fila og sånne ting. Yes. Noe av det er jo uten at jeg kunne skrive programmet opp. Altså, det er helt stiget. Men fortsatt trykker opp. Ja, men jeg skrev en studie. Ja, men du får, hvis noe ikke er funnet, så er det noe feil her, enten i navnet på skriptet eller etter annet. Du får vise meg med passende anledning. For jeg har virkelig ikke gjort noe som helst tilpassing av Qmailen her, akkurat sånn som den var. Ok, så i forhold til læreboka så er det altså den forskjellen at den havner nede i var mail hans FN. Så da kan vi selvfølgelig lese mer i læreboka om hvordan vi kontrollerer levering. Eller så kan vi bruke mannsiden. Så nå skal jeg late som at jeg ikke kan noe om Qmail. Så da skriver jeg mann Qmail. Aha, overview of Qmail documentation. Qmail is a secure, reliable, bla bla bla. Users who want to control incoming messages should read .qmail. Og da mener jeg at du skal skrive det. Så da gjør vi det. Mann .qmail. Og der kommer alt dere trenger å vite. Der er alt oppsummert av det som står i læreboka. Kanskje på en ryddigere måte. Så vi åpner den. Så leser vi litt nedover. Det står for eksempel at standard levering er til hjemmeområdet ditt og inn i den fila som heter mailbox. Men det har altså Debian overstyrt. Sånn som Qmail oppfører seg, sånn som alle de andre. Så Qmail-fila, den begynner med en punktum. Det er derfor denne mannsiden heter dot. Begynner med et punktum, og så står det bare Qmail, og inni den så kan du ha mange linjer. Og de linjene er av fem typer. Det kan være en kommentar, et program du skal kjøre, en videresending, eller at meldingen skal leveres i en fil i mbox-format, eller i en mappe i mailer. Og så kan du, får du eksempler nedover på hvordan det ser ut. En videresending, den skal gjerne begynne med en og foran, og-tegnet, men du må ikke. Så begge deler går. Når du skal levere til en mbox, så sier du bare filnavnet. Hvis du skal ta til en maildir-mappe, så tar du mappenavnet, men en skråstrekk bak. Og det her må vi jo prøve. Det her bare hyler ut at det må prøves. Så la oss prøve. Vi har ikke begynt å snakke om aliaser enda, nå snakker vi bare om hvordan vi kontrollerer levering av vanlig e-post. Så nå har jeg lyst til at det skal leveres ikke i var mail hans FN, men i en fil som heter min e-post. Og da hvis jeg ikke skriver noe sti, så vil det være da en fil på mitt hjemmeområde. Men vi må ha med den der foran. Det glemte jeg da. Så du må ha med den foran, og det punktummet der, det ekspanderes da til ditt hjemmeområde. La oss prøve igjen. Nå ser vi hjemmeområdet mitt, det ser sånn ut. Det er ingen fil der som heter min e-post. Ja. Så hvis det er helt blankt, da kommer det ingen plass? Eller betyr det også hjemmeområdet? Hvis du har en Qmail-fil som er helt tom, var det det du mente? Nei, hvis du skriver bare min e-post. Nei, da tolkes det som en e-postadresse. Så poenget er at hvis det starter,
jeg skal, det er et veldig bra spørsmål. Jeg skal åpne den filen her igjen. Den linja som du ser der, det er jo ekvivalent til home hans.fn. Så hvis det begynner med en skråstrek, eller et punktum og en skråstrek, da skjønner Qmail at du prøver å levere enten inn i en inbox-fil eller mailer. Hvis du begynner med en bokstav eller et tall, så tolker den det som at det er en videresending til en e-postadresse. Så derfor så vil det der, den linjen der på linje 2 nå, den vil prøve å videresende til en lokal konto som heter min e-post. Hvis jeg skriver sånn, så vil den selvfølgelig videresende til den adressen. Og hvis du starter med en, med en firkant, så er det en kommentar. Og hvis du starter med den vertikale streken, så sender du den videre til et program. Og det programmet kan være hva som helst. Et skript som du har lagd som gjør noe spennende med e-posten, eller bare sletter den. Den enkleste måten å slette all e-post på, det er sånn som det her. Hvis du har en fil som inneholder bare det kommentartegnet der, da ser Qmail at den skal gjøre ingenting, og da forsvinner e-posten. Så la deg tenke deg at du egentlig ikke har lyst til å høre noe som helst mer fra den e-postadressen der, så kan du terminere den på den måten der. Da forsvinner den bort. Men som sagt, min e-post. Og så... skal vi se. Prøver vi å sende nok en gang til meg selv med hjelp av Qmail Inject, og så ser vi hvor den havner. Og da ser du at det er en fil der, en ny fil, som heter min e-post, som Qmail oppretter nå. Hvis vi åpner den, så ser vi at det ligger en e-post inni. Hvis vi sender en post en gang til, så åpner vi den filen, så ser vi at det ligger to e-poster der. Men som sagt, den der måten å lese e-post på er det selvfølgelig ingen som gjør. Men du kan si til Mutt at du har lyst til å åpne den fila. Og da er de to meldingene der. Så du, med minus F så kan du fortelle Mutt hvilken inbox den skal lese. Så hele poenget her nå er at hver eneste e-post den legges til nedover i den fila. Du må prøve det der mail-greien nå. Min mailer. Hvis vi ser hva som har skjedd nå, så har det kommet en mappe som heter min mailer. Du kan si fine da, for å liste opp alt som er nede i den. Og sånn ser den ut til vanlig. Du har en mappe som inneholder nye e-post. En som inneholder midlertidig e-post, og en som inneholder de du har lest. Current, men ikke nye. Så når det kommer en e-post nå, hvis vi setter opp Qmail til å levere ditt, så vil den havne ned i new. Så det må være målet. Så da gjør vi nok en gang. Vi går inn i Qmail. Og så vil hette den der... skal vi se. Jeg kan heller kommentere ut den linja der. Vi skal altså levere til mappa min mailer. Og for at Qmail skal skjønne at det er en mappe, sånn at den bruker mailerformat, så må det ha med skråstreken bak. Og det her er litt sånn typisk Qmail. Bittesmå endringer i konfigurasjonsfiler har viktig betydning. Uten skråstrek på slutten, så er det inbox-format og leveres i en fil. Og hvis det er en skråstrek på slutten, så er det mailer. Og det er klart, hvis man vet det her, så er det kjempelett. Hvis man ikke vet det, så er det ja, forferdelig å skjønne hva som foregår. Skal vi se. Da tar vi inject igjen. Og så tar vi... skal vi bla på hva da? Ser dere der? Nå har jeg listet ut innholdet av mailer-mappa mi. Og der har det kommet inn en ny fil. Hvis jeg sender meldingen på nytt, så nå ser dere forskjellen. For hver e-post lager en ny fil. Send en til da. Der er tre nye e-post. Det som da er viktig å huske med det her, at noen programmer de støtter mailer, og andre støtter bare inbox, og noen støtter begge deler. Så hvis dere gjør et sånt valg, så må dere tenke på
Ja, hva skal dere bruke for å lese e-posten med senere? Jeg aner ikke. Mutt støtter sikkert mailer, men jeg husker ikke noe kommandoargument, så jeg skal ikke gjøre noe med det. Men nå skal jeg faktisk få den her til å oppføre seg sånn som det står i læreboka, hvis jeg klarer å skrive det. Det er standardoppførselen, at den havner inn i mailboks. Så for å ikke forvirre meg så veldig mye, så skal jeg bare bruke det. Om dere gjør det, eller hva dere, det er ikke så nøye, men... Ja. Greit, da har vi lekt litt med QML Inject. Vi klarte å se på loggfila. Vi kan se på dem igjen. Så husker vi at vi bruker den her Thai64N Local for å det eneste den gjør er at den tar de her rare tidsstemplene og gjør dem til noe som vi klarer å lese. Og så sender jeg det videre til Les igjen. Så da har vi alt som har skjedd siden 8. Og så kan vi gå helt ned på slutten. Og vi ser at her har vi, kan vi se, lese at den 20, ja, i dag, 13.22, så kom det en ny melding. Og den var så stor, og den skulle leveres til meg. Og statusen forteller at det er 1 i den lokale køa, det er 0 i den remote køa, og så leverer vi suksess. Og den der 1 pluss 0 pluss 0, det er en veldig kompakt måte å fortelle hva han gjorde. Så det første tallet forteller om han leverte det lokalt, og så er det en som er videresending og en som er noe annet, så det husker jeg ikke. Det står i læreboka. Men det er på en måte, den vil være noe annet hvis vi videresender. Men det må vi jo prøve. Klart vi må prøve det. Skal vi kommentere ut den der, og så sender vi til Hans på høyskolen. Siden vi vel har konstatert at Gmail synes at alt vi sender er søppel. Og som sagt, da, den der blir tolket som en videresending. Hvis du skal være helt korrekt, så skal du ha en og foran, men det trengs ikke, så vi dropper det. Nå har vi sendt en e-post til Hans FN, og i QML-filen min så står det at jeg skal videresende, og så er det da å slå opp i loggen og se om det skjedde. Nei, clear. Skjønte dere den kommandoen her forresten? Den første, cut, den skriver ut innholdet av fila. Den vertikale streken sender det videre til det programmet Thai, bla bla bla, som oversetter timestampene. Og den siste vertikale streken sender det videre til Les, som er det vi kaller en pager, som lett og slett er et program som bare lar deg bla opp og ned i en fil. Hvis jeg ikke har med Les, så bare strømmer det over skjermen min sånn. Derfor så pleier vi ofte å hive på less på enden, eller more, hvis man har lyst, for å se. Ja, det vi skulle se på, det var faktisk den som kom her nå. Her er det en ny melding. 329 fra meg, bla bla bla. 1 i local kø og 1 i remote. Ser du forskjellen, for den her skal sendes videre. Og det var suksess, og den gjorde nå ikke 1 pluss 0 pluss 0, men 0 pluss 1 pluss 0, altså det andre tallet er videresending. Da har vi funnet ut det. Og så det tredje tallet, det ja, kan dere slå opp eller leke enda mer for å finne ut. Så når ting virker, så sitter vi selvfølgelig ikke og ser på de her loggfilene. Det er bare når ting slutter å virke at vi gjør det. Men som sagt, sånn, nå har vi det sånn som læreboka her. Og da har vi fått den der mailbox-fila der. Ja, supert. Og
resten av 5, 10, 6 da, som jeg synes dere faktisk skal prøve, den er bare forskjellige tester på å sende til adresser som ikke finnes. Hva skjer da? Hva skjer hvis du sender det fra en bruker som ikke finnes? Så skal du se litt på logfilen og på en måte bli trygg på at det her funker. Og dere ser at alt det jeg gjorde nå, det var på min egen bruker. Jeg er ikke root nå. Det er mitt eget hjemmeområde. Så det vi ikke har gjort, det er å opprette et alias. Så det kan vi jo gjøre. Men hvordan gjør vi det? Jo, på hjemmeområdet ditt så er det .qmail, bindestrek, det aliaset du vil ha. Og akkurat nå skal jeg lage det aliaset jeg snakket om i sted, som heter test. Og hva vil jeg gjøre med den e-posten? Jo, jeg kan enten sende til meg selv selvfølgelig, eller jeg kan sende langt ut i verden. Men akkurat nå så sender jeg den bare til meg selv. Ja. Så det betyr at hvis jeg sender den til Hans FN Test, skal vi ta med hele adressen da, bare for at dere skal... Hvis jeg gjør sånn, så skal han virke. For vi har satt opp et alias, som vi sa skulle videre sende til meg. Så det første vi gjør, det er bare å sjekke... Jo, der er den faktisk. Det var den jeg sendte nå. Yes. Og vi kan slå opp i logfila. Ja. Hvis vi ikke bryr oss om timestampene, så kan vi jo bare åpne den. Og vi ser her at vi sendte fra Hans FN, det var fordi det var jeg som kjørte den der QML inject-kommandoen, til local Hans FN-test. Og den ser vi at den skal videresendes til local Hans FN, står det her. Så det funket, vi har opprettet et alias. Grunnen til at vi driver og gjør det her på kommandolinja er at e-posttjeneren vår ikke er registrert i DNS. Så hvis dere setter dere ned i Gmail og prøver å sende en e-post til meg da, hansfn@lpc161.himmel.no, så virker det ikke. For DNS, eller ingen i hele verden, vet om at jeg har min e-posttjener. Det skal vi ordne litt senere i kurset. Men foreløpig så leker vi altså på kommandolinja. Det er grunnen. Hvis jeg prøver å sende til test 2, som er en adresse som ikke finnes, så vil den selvfølgelig feile. Vi kan bare sende for moros skyld, og gå på slutten her, og så ser vi at det står «Sorry, no mailbox here by that name». Så jo, det avlastet vårt det funket, og et alias som ikke fantes, det feilet. Hva hvis jeg har lyst til å lage det aliaset der da? Skal vi se, unnskyld. I stedet for at alias for meg selv, så vil jeg ha et som er for hele domenet, altså uten noe brukernavn foran. Noen som husker hvordan du gjorde det? Nei, det ble litt mye i sted, selv om jeg har bare pratet 30 minutter, så ble det ganske mye detaljer. Men essensen er at du gjør det på samme måte. Altså, jeg opprettet nå i min hjemmemappe en fil som heter qmail.test. Du gjør akkurat det samme, men for den litt spesielle brukeren som heter alias. Aha. Og den aliasbrukeren, det er også en bruker som qmail har opprettet. Så... Akkurat nå så går jeg til hjemmemappa til aliasbrukeren, og da ser vi at det ligger under varlib.qmail. Og hvis vi sier ls-la, så ser vi at det ligger en default-fil, den har vi allerede sett på. Og så ligger det en for abuse og postmaster og root. Så hvis vi skal lage den adressen test, så er det bare å lage en fil som heter .qmail test. Og så
Det er noe som skal gå til hans FN da. Men da får du den feilmeldingen der. Du kan ikke skrive på det området der som deg selv. Det var det jeg prøvde å si i stad. Hvis du skal opprette en sentral liste, så må det være root. Og her er jeg meg selv. Så nå prøver jeg å gjøre noen av de feilene jeg forventer at dere skal gjøre. Da. Så da hopper jeg til et vindu hvor jeg er... Ja, jeg bruker screen med flere, så nå bytter jeg til et hvor jeg er root. Så gjør vi det en gang til. Og den skal bare leveres til brukeren hans FN. Hvis jeg da hopper tilbake til meg selv her. Og det jeg ville, det var... Ja, skal vi se. Bare gå hjem igjen, så slipper vi at vi får så lang sti på. Jeg ville teste om den adressen der virka. Bare test. Og da blir det som vanlig å sjekke med mutt i mailbox. Og der er den feilmeldingen om test 2 som ikke virka, og her er den som jeg sendte nettopp til test uten noe brukernavn foran. Og det er hele greia, det er ikke verre enn det. Så i den mappa her som er hjemmeområdet til aliasbrukeren, så oppretter du Qmail-filer. Og den lokaldelen der, det blir lokaldelen foran domenenavnet ditt. Enkelt og greit. Men noen gang fryktelig kryptisk hvis du ikke vet om det. Ja, da har vi opprettet alias for min egen bruker, og vi har opprettet alias for sentralt. Da er det egentlig bare å hoppe til Easy Mailing List. Og da vet jo dere at det vanligvis er sånn, apt-get install Easy Mailing List. Ja, det var bummer. Not available. Ok. Ja, og da kan man sette seg ned og google, eller så kan man bare lære seg med en gang at det finnes en fin nettadresse som heter packages.debian.org/det du søkte etter. Så dit skal vi gå. Packages.debian.org og så Easy Mailing List. Og det den gjør er at den rett og slett søker gjennom alt som finnes av pakker. Og vi har jo installert en stabil utgave av Debian, det var derfor vi ikke fant det. Men her ser dere at det finnes en pakke som heter Easy Mailing List Browse, men det er bare et webgrensesnitt for Easy Mailing List, det ville vi ikke ha. Men her er den vi er ute etter. Easy Mailing List, og så heter den da i Debian-verden -idx, sikkert for index. Men det er den pakka vi vil ha. Og du ser at den er bare tilgjengelig som experimental. Og så står det til og med buggy bak. Som betyr at den kan være buggy. Og det her blir litt spennende, for sist gang jeg installerte, det var i fjor. Og jeg testet ikke før forelesning. Så lykke til. Da er det egentlig bare å finne da. Da siden vi ikke bruker aptitude, så må vi faktisk passe på at vi velger riktig arkitektur. Og da er det i386. Ja, vi kjører, hvis vi går tilbake til maskinen vår, så kjører vi en uname minus A for å få opp litt informasjon om den her, så står det riktig nok ikke 386, men 686, men det står ikke AMD eller 64-bit eller noe sånt. Så vi skal ha den pakka der. Og så får du noen ganger beskjed om å velge forskjellige steder, og da tar vi det norske da, for den er like i nærheten. Da får vi fiberlinje ned til Universitetet i Oslo, går litt raskere. Du kan selvfølgelig klikke på den der, men det er mye bedre å høyreklikke og kopiere lenka. Så kan du bruke... Skal vi gå til hjemmeområden til root bare? Greit. Curl eller VGET for å laste det ned. Så i stedet for å laste det ned på din Windows-maskin og så bruke FileZilla til å laste det opp, så bruker vi VGET akkurat sånn som vi gjorde med SMB-conf.
Og da har vi fått en fil her, som en deb-fil. Og de her deb-filene det som apt bruker i bakgrunnen, men vi ser de aldri. Men når vi ber apt om å installere noe, så laster den ned en haug med sånne, eller kanskje bare en, og så installerer den ved hjelp av et program som heter DPKG, Debian Package. Så det skal vi gjøre nå. DPKG minus i for å installere, og så bare filnavnet. Og det her, som sagt, det gikk bra for et år siden. Nå aner jeg ikke hvordan det går. Det tok i hvert fall lang tid i forhold til hva det pleier å gjøre. Men det kan være litt tålmodig. Hvis dere lurer på om maskinen henger når den står sånn som der, så er det helt trygt å trykke enter, og så ser dere at det kommer en tom linje i alle fall, så den jobber med et eller annet. Se der, ja. Det tok bare fryktelig lang tid. Men det gikk. Så heldig meg. Så da er det å bare begynne å opprette e-postlister da. Så skal vi... Hva venter vi på? Ingenting. Så easy mailing list, make. Og så ser dere at den er jo... menyen her, som, eller hjelpemeldingen, er jo kjempeenkel. Med dir og dot og local og host. Og så, nei, det der skjønte jeg ingenting av. Så prøver vi å slå på easy mailing list make. Så snakker han fortsatt om dir og dot og local host. Ok, men hvis du begynner å lese teksten da, så står det her nede at ok, dir, det er et directory hvor konfigurasjonen for mailinglista de blir lagret. Den dotten, det er den qmail-filen som definerer aliaset. Og så, hva var det neste da? Local, det er e-postadressa det skal leveres til. Og host, det er navnet på domenet ditt. Og sjansen for at dere kommer til å gjøre det her feil, den er høy. I hvert fall jeg viser erfaringen, men jeg skal prøve å gjøre det riktig selv. For å være sikker på at det her funker, så er det lurt å oppgi full sti. Den enkleste måten å oppgi full sti til noe på hjemmeområdet ditt, det er å bruke en tilde. Og så skal det her være e-postliste tullball. Og det er rett og slett bare et navn på en mappe. Der kan du skrive hva du vil. Det er bare navnet på den mappa hvor informasjonen lagres. Jeg tenkte bare at det var kjekt at den het e-postliste, fordi at da vet jeg at det er e-postliste, og så har jeg tenkt å lage en liste som har tullball. Så derfor så hadde jeg tullball der. Og så skal jeg altså... Det jeg prøver å definere nå, det er en e-postliste som har adresse hansfn, altså mitt brukernavn, bindestrek tullball. Og for å få til det, så vet vi at jeg må lage fila .qmail-tullball. Så derfor så skriver jeg det. Tullball. Og den adressen jeg prøvde å opprette, den lokale delen, er hansfn-tullball. Og domennavnet mitt er lpc161imolle.no. Ja. Og så får du den der da. Den er så fin. Dir og dot må starte vi der slash. Og det er veldig greit. Det betyr at da må jeg oppgi full sti der også. Det er til og med feil på det her i læreboka. Altså, så det er, at vi gjør feil, det er ikke så... Men nå, yay! Nå har jeg altså opprettet... Det jeg har opprettet, det er den her. Adressen. Den adressen er opprettet. Og den adressen er nå en e-postliste. Så alt som sendes dit, det blir behandlet av Easy Mailing List. Så vi kan ikke selvfølgelig prøve å sende en melding dit, men før vi gjør det så skal vi se hvordan det funker.
Det som har skjedd er at den opprettet en haug med QML-filer for oss. Ta bort den der, så bare QML, tullball. Så setter jeg på en stjerne bak der, fordi at det er flere av de. Og dere så at det var veldig mange av de. Kanskje hvis jeg tar bort minus L, så ser vi alle sammen. Litt irriterende den blå fargen der. Det er ikke alltid denne fargeleggingen hjelper. Men vi ser noe i alle fall. Vi kan gjøre sånn, kanskje. Sender det bare, den lista sender vi til S, så får vi bort fargen. Og da ser dere at den opprettet en for tullball, og så er det en del andre adresser her, som er vedlikeholdsadresser. For eksempel den der owner, det er hvis du skal kontakte listeeieren. Og listeeieren, det er også ikke deg, men det er programmet i sin mailinglist. Og de her filene her, hvis vi sammen med minus L igjen, så ser dere at de er symbolske lenker til, hvis vi får med oss den der, inni den mappa som er opprettet, hvor det ligger diverse skript. Så skal vi se på den der. Hvis jeg åpner den, så åpner jeg den skriptet som heter editor. Og det er bare masse, masse linjer med kode. Den driver da og tester. Den første linja skjønner vi faktisk, hvis vi ser bortover. Den tester om det finnes en fil med de som er subscribe. Og hvis ikke det finnes noe sånt, hvis ikke det er noen som er påmeldt lista, så reject. Og så går vi nedover her. Skal vi lagre det her? I så fall så lagrer vi det. Og så videre og så videre. Det er rett og slett mange bare helt enkle små linjer som sjekker hva som skal gjøres med e-posten. Og første gangen du ser det her nå, så blir det bare rot, men det går faktisk an å sette seg ned og skjønne det her. Masse sjekker. Skal vi gjøre ditt? Skal vi gjøre datt? Og en av de tingene den sjekker er selvfølgelig hvem man skal sende det til. Alle de skriptene der, de ligger i den mappa som jeg sa at du skulle havne i, e-postliste tullball. Så her ser vi ligger det litt forskjellige ting. Det ligger skripta der, editor og owner og så videre. Og så ligger det liste med de som er meldt på. Vi ser nå at der er det ingenting inni. Så la oss prøve å legge til en person da. Hvis vi skriver uten å fylle på noe, så får vi nok en gang beskjed om at vi skal skrive dir. Det er da mappa hvor e-postlista de ligger. Og så rett og slett den adressen du skal skrive på. Eller melde på lista. Så dette er min liste, og den lå i e-postliste tullball. Og jeg skal legge til Nordhaug i molde.no. Og du får ikke noe mer tilbakemelding enn det her. Du unngikk feilmelding, og så lurer du på hvor er den der personen som jeg nettopp la til? Jo, da prøver jeg noen gang å bare liste opp innholdet i subscribers. Og da er det artig at den havner på G. Men i den adressen som jeg hadde, så er det en G inni der. Men det er nok en gang en ting for å optimalisere, så den G-en der er indeksrutina til Easy Mailing List på hvordan jeg skal finne adressene fortest mulig. Og det der er helt håpløst. Jeg kan jo nå åpne den der fila. Og der står faktisk adressen min, men hvordan jeg skulle vite at den var i G, det er det ingen som vet. Derfor så har vi Easy Mailing List. List. Og det er akkurat det samme at du må oppgi mappa. Yay! Den ene personen var der. Veldig fint. Og da kan du jo fortsette da når du er i gang. Selv om Gmail kommer til å avvise e-posten, så kan jeg jo legge til en Gmail-adresse der. Hvis jeg da tar list, så kommer begge to opp.
Så sånn vedlikeholder du lista di, og det her er en liste som du eier. Adressen er altså hansfn-tullball, og så videre. Så nå skal jeg sende en e-post dit, tenkte jeg. Så hva var den? Det var... Så etter at vi har gjort det, så må vi se på loggen. Hansfn-tullball. Ja, og så er det, sånne e-postlister er litt sånn fort å misbruke. Så derfor så er det en del kvalitetskontroll, og da ser jeg at en av de sjekkene den gjør, det er at du ikke har lov til å ha tomt emnefelt. Sorry, I don't accept messages with empty subject. Og det gir jo mening, for det er utrolig irriterende å få e-post uten noe emnefelt, særlig på e-postliste. Så da prøver vi en gang til. Så nå, i stedet for at jeg lager den e-posten på e-posten på kommandolinja, så bruker vi mutt. Og da blir det vel test 1 da. Og så blir det bla bla. I hvert fall nesten. Så der har vi en e-post. Ja, da går det bedre. Skal vi se. Her har vi en ny melding som skal gå til Hans FN Tullball. Greit. Og så behandler han den. Og da ser vi at den har en som går local og en som går remote. Og så sender han det der av gårde. Ja, det så ut som det gikk fint det der. Ja. Der er den jeg sitter og venter på til slutt. To remote. Det burde være to remote, fordi at du la til Nordhaug, himolde.no og Gmail. Og derfor venter jeg på den siste der. Skal vi se om vi får noen svar. Ja, nå ser vi at nå har den svart. Til den Gmail, den var accepted. Og den andre, skal vi se... Køen er i hvert fall tom. Delivery 26 og 27. Ja, begge to gikk igjennom. Det er overraskende, for Gmail har blokkert alt mulig annet jeg har sendt. Men jeg likte vel tullball da. Nei, jeg vet ikke. Det var jo en suksess da, at jeg fikk lov til å sende i alle fall. Så nå har jeg e-postliste, og den fungerer helt supert. Jeg skal legge til meg selv, ja. For jeg har lyst til å... Ja, skal jeg skrive ut, for jeg er helt sikker. Tenk med å vise det der verp. Vi kan ikke bare snakke om det uten å vise det, må vi få lov til å se det. Da står det Hans FN Collection. Så vi sender den på nytt fra mutt bare. Da blir det test 2. Bla, bla. Ja, greit. Send. Ja, ok. Nå hadde jeg helt glemt at vi har jo sagt at meldingene skal gå til mailbox. Så der har vi test 2. Og den ser jo... Veldig fin ut den. Den står fra meg. Det står min fra-adresse der. Men hvis jeg prøver å svare, så ser du at den sender til e-postadressen, til listeadressen. Og selv om det står min private adresse som avsender, så er return path satt til å være listeadressen. Det var den ene tingen. Det andre tror jeg bare vi ser enklest. Return path her oppe. Den er litt spesiell. Ser dere her? At return pathen, det første der, det er listeadressen min.
vanlig hansfm-tullball. Og så det neste nøkkelordet betyr at det skal sendes til den return-skriptet. Og nummer to der forteller at det er melding 2. Og det har ikke noe med at jeg skrev test 2, altså det betyr bare at det er melding 2 i historikken til lista. Og den som står her, det er hvem det er sendt til. Og det er en helt vanlig e-postadresse, og det eneste er at du må bytte ut alfakrøllen med et likhetstegn, fordi at hele den suladitten der er en gyldig e-postadresse med en crazy lang lokaldel. Det er lokaldelen, hele det der. Det er verp. Det forteller alt. Hvilken melding sendte jeg? Jo, melding 2. Hvem sendte jeg den til? Jo, til Hans FN. Og hvis den her blir returnert tilbake, så får jeg med all den informasjonen. Og de blir behandlet av det skriptet der. Så vi kan nå åpne det for moroskyld. Qmail, tullball, return. Og da står det her at den skal behandles, så behandles av de to skriptene der, rett og slett. En litt enklere den her enn de andre. Men den, inni de skriptene her så skjer det jo selvfølgelig masse magi da. Som parser den der return-adressen og sjekker om det er en bounce, og hvis det er en bounce så tar den vare på hvor mange ganger det har skjedd, og så hvis det er mer enn 3 ganger så sletter den, for eksempel. Ja, da er i hvert fall jeg ferdig. Det her blir en oblig. Det å sette opp Easy Mailing List, det er en oblig, bare for å ha prøvd det. Qmail Inject, som jeg begynte med, det er ikke en oblig, men allikevel leit litt med det. Og i morgen så er jeg på lab klokka 11, sånn som jeg egentlig skal. Hyggelig hvis jeg treffer noen av dere der, hvis ikke så ses vi til uka. Den nedlastingsdelen av Easy Mailing List, er den i boka, eller er det... Nei, jeg skal legge ut en melding på Facebook etterpå. Ja. For det går ganske fort når jeg gjør det på opptak og sånn, så det legger jeg ut med en gang nå, hvordan laste den Easy Mailing List. Yes, indeed. Bra. Nei, men da takker jeg for i dag.